fagstudent. Er du det? Gud, så spennende! Ja, sant? Jeg skriver om prost, ikke sant? Nå er det rett eller annet sinnssvagt kvinnfolk borte i Skien som har bestemt seg for å dytte ungen sin over på meg og plutselig bare kreve at jeg skal stille opp og være far. Se her. Jeg har tatt meg av datteren vår i 7 år. Ja. Nå er det på tide for meg med en ferie. Her, hun lander i Bergen 14.45 lørdag 6. september. Ja, men det er akkurat i dag, det er gutten min. Men jeg vet jo for faen det er i dag. Jeg er jo på vei inn. Ja. Det er jo det som er problemet, sant? Ja. Så har hun bursdag på torsdag. Det blir koselig. Faen altså, så det der navnet på den der ungen. Ja. Se her, det er jo så jævla stygt.